fullskymmet av noe grunt. I det første torsleie skal man tekje Tori til Brønnyslo til Trelmørk. Da skal man hølse på Torvald Gabardin-brors, som er funnet til en omattvegg til Brosmålå. Ja, det Knut her sier er at vi i første innslaget i Noget grunt i dag skal til Brennesla i Trelemark. Og der skal vi hilse på Torvald Gabardin-bukser, som har funnet på en helt ny måte å resirkulere næringsmidler på. Det er ikke alle som har småfugler utenfor glaset eller utenfor vindøyget. Jeg har det ikke. Så jeg fant ut at jeg kan bruke disse smulene jeg har samlet på i 5-6 år, og ikke kaste dem, men kanskje jeg kan bruke dem på en annen måte. Og det kan jeg gjøre på denne måten. Jeg har finnet opp et patent, en oppfinnelse som jeg ser her. Ja vel, akkurat. Så sveiver jeg opp på denne måten. Så tipper hele bordet. Sånn. Perfekt. Og så tre kremer over her, og så dunker bare smulene. Det skal gå litt gladere enn dette, men det er sånn skal det være. Så går smulene ned der, så de bare bor tilbake. Så er det bare. Så får alle smulene ned i denne påsen som henger ned i renna her. Ja vel, akkurat. Da går jeg og ringer inn her, så skal vi se. Så kommer neste fase. Det er transporten av de smula borte fra bordet der, via dette sinnrike systemet her. Så kommer påsen dragene sånn. Og så kommer neste ledd gjennom prosessen, og det er selve raffineriet. Da legger jeg påsene her med smulene. Smulene er her. Sånn som dette. Og så tar jeg tak. Og så sveiver jeg hele sulamitten mot denne luka her. Jeg kaller den på Løkke Luke. Har du lest den? Der forsvant den, og så er det bare å vente. Ja vel, akkurat. Prosessen har skjedd. Miraklet er et faktum. De smulene vi hadde der borte, de er resirkulert nå. Vi har fått den fineste, ferskeste loffen du kan tenke deg. Ja vel, akkurat ja. Nå skal vi se hva vi får til her. Nei, men i heidene dundrene meg spigende spakker det her for tull. Det er ikke verka, men jeg fatter.